Jeg skal snart fortelle dere om min ville reise på innsiden av den amerikanske kongressen. Men først må dere glemme alt dere vet om amerikansk politikk. Vennlig se på meg. Året var 2012. En av mine beste venner var blitt valgt inn i den amerikanske kongressen som Tea Party-kandidat. Han ringte meg og ville at jeg skulle bli stabssjefen hans. Det som skjedde over de neste 6 årene er nesten ikke til å tro. Dette er historien om hvem som sitter med den egentlige makten i Washington, og hva som skjer på gulvet i kongressen når lyset er slått av, og om 2 MIT-nerders forsøk på å styrte USAs tredje mektigste mann. Om vi lykkes, kan du lese om i min nye bok, Vår mann i Washington.